Så är jävligt osru nöja. Sånn er det for noe. Rød øye der. Kleppe meg. Ja. Men nå har jeg en uke å gjøre alt det på alt jeg på si. Nå skal jeg starte en Facebook-fri uke. Det dag 1 uten Facebook. Dag 1. Dag 1. Men det går bra. Jeg skal da starte et nytt og bedre liv. Et nytt og bedre liv. Og har begynt med å be et menneske dra til helvete, som jeg ikke gidder mer. Manipulativ jævel som bare kan ha det så godt. Ha det så godt bra, ha det så godt bra. Ha det så godt bra. Ja. Sånn er det. Oh yeah, baby. Hei på deg. Hvem du nå enn er. Jeg lager dette da fordi jeg ikke har noe annet å gjøre. Jo, jeg skal ordne med de der DI-gruppen. Yippie! Og det blir noe action der. Det blir det helt sikkert. Oh yeah. Så det jeg skal gjøre blir litt musikk. Synge litt. Men det får ikke dere høre. I hvert fall ikke nå. Bedre lys denne veien her. Lyset var bedre på den andre siden. Oh yeah. Ja, sånn er det. Det var et eller annet mer jeg skulle si, skjønner du, men jeg husker ikke det i farta.